What's the problem? Well, the problem is that basically when the area has been either bombed or, you know, put dynamite inside to explode, some of the remnants have gone away. Jeg tror jeg understår. Poenget er at der vi skal i dag, så er det ikke helt 100% sikkert, for det har vært eksplodert en del ting der fra Israels side, og dermed kan det være at det er udetonerte ting igjen. Så det gjelder jo først og fremst meg da, som er fotograf. Jeg må prøve å ikke trø der hvor det er liksom, litt sånn rester av bygningsmasse da. Ja, det går langt bra.